Minecraft har alltid vært et kreativt sted, og spillerne på den har alltid utviklet seg. Det får deg til å tenke, gruble, teste, bygge og grave. Gjennom flere måneder har Nordic-serveren gjort sin nytte med å fungere som en felles plattform for samtlige YouTubere. Vi vil fortsette den alliansen videre når vi tar det neste steget. Si ha det til Nordic-serveren. Og si hei til Zonen.